Mais ouf, sweet. Det gjelder oss. Det er jo sweet. Ok, så jeg vil si god sommerferie til absolutt alle sammen. Veldig mange har sikkert akkurat blitt ferdig med barneskolen, ungdomsskolen, videregående, eller barnehagen. Absolutt aldri kan skje på kanalen min, liksom. Med dagens video skal jeg ta og teste ut et nytt skin som var i itemshoppen. Cirka en liten dagstid som da heter Omen, som er nå foreløpig et av mine favorittskins som har nå vært ut i itemshoppen. Men før jeg viser dere skinnet her, og masse spennende kills, så der jeg bygger faktisk nesten på hver eneste fight, liksom. For jeg spiller jo selvfølgelig solo versus duo. Men før jeg starter videoen, så vil jeg starte et YouTube meetup. Fokuser kamera! Et YouTube meetup, 23. juni. Så vi ser at det er på lørdagen her, så jeg ønsker å se deg der. Det er ikke bare jeg som kommer, det er mange andre som kommer også. Det var jeg for klokka 4 til klokka 6, så du kan komme liksom i mellomrommet der. Ok, nok snakk om det. Jeg har i alle fall et veldig, veldig stort mål. Og når jeg ser meg mål, så er det mye større enn sprinting. Men jeg trenger hjelp av dere. Klarer vi 2000 likes på videoen her, så fy flate, da vet jeg hva jeg skal hoppe her, faen bru eller sånn der, altså. I vannet, altså. Det har bare vel for vært helt sinnssykt kult, så da gjerne å klikke igjen en tommel opp knappen og ta og dele videoen her med your buddies and your friends, everyone! Woohoo! Så den nye skinnet det er jo Fire, folkens. Vi spiller som vanlig solo versus duo. Endelig så begynner det å komme en god del folk ned til krateret her nå, for jeg elsker å dra til krateret. Yes! Yes! Elsker mye action, og når det kommer mye folk her, det er seriøst min favoritting her, altså. Jeg digger det. Så tar jeg bare å stikke den her med en ønske gang. Skal vi se, ta den her før den andre kommer. Våpen da, våpen da. Ja, jeg har shotgun nydelig. Ok, da snakker vi, vet du. Nå snakker vi. Uff. En gang åpner andre døra nå, så er jeg klar, ass. Nei, jeg er preppa og er ruffa, kompis. Der, vet du. Jeg døver. Hadde ikke sjans på den der, eller det? Hadde ikke sjans. Der, vet du. Åh, nydelig. Pumpe greier. Sånn. Sweet. Ah, yeah, boy. Åh, vi sitter der. Åh, hallo. Du så meg ikke, du? Nei, du gjør vel ikke det? Neville? Hello there. Uff, ikke du heller, kompis. Sorry. Beklager, folkens. Beklager. Det var ikke meningen. Nei, jo, jeg kjedde det var meningen. Åh, det er folk her. Æsj, da. Spilte dårlig der. Traff ikke noen skuddene mine, vet du. Shit. Ja, ja. To stykker, og igjen, da tar jeg selvfølgelig ned av det. Uff, ok, nydelig. Skal vi se den, en heavy blast shotgun. Det er digg. Jeg har ikke mye metzer, vet du, det som er dritfarlig. Så den må jeg sikre på å ta ut den bakerste. Sweet. Det gjelder, ass. Det er jo sweet. Kom igjen, hvor vi har skjøttet fra. Der har vi en person som får skjøret. Det er good. Og så har vi en til. Ok, kjempebra. Skal vi se, har han en match? Jeg har ikke så veldig mye, men jeg har litt vann i hvert fall. En, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh. Fister du å ta mat, eller? Han er under her nå. Han er under jernplass her. Og der er han ute også. Nydelig. Woo! Ok, det er der er grunnen hvorfor, folkens. Det er der er grunnen hvorfor jeg spiller solo versus duo. Altså, er ikke det artig? Så vet jeg det, ass. Fy flate, jeg digger det der. Jeg elsker det der. Jeg er så artig. Vær eneste gang. Åh, den var spist på etterpå nå. Åh, den var siste dem opp. Æsj, ass. Ja, ja. Ja, 88. Det er nok i alle fall. Det kan ikke klage. Det kan ikke. Zonen er fortsatt nedover.
Så vi fortsatte å springe nedover. Jeg tror jeg kommer til å komme ut fra Never Greasy og Shifty og Tilted. Det sånn til å komme ut fra den dalen her. Så hvis jeg tar og kapper Hyrule denne plass i nærheten av der, så tror jeg at jeg skal få stor mulighet til å se andre og ta ut andre. 6½ hours later. Oi! Oh shit, her fight. Der fight. Nydelig. Sweet. Denne spotten faktisk utrolig fort også. Hvis jeg så mye på det her. Ok, ja. Jeg skal ta ham ut nå, Den der min, ass. Jeg claimer ham her. Kom igjen nå. Jeg har ikke tid til det her. Nydelig. Kjører på. Er det bare en eller bare to? Jeg kan jo ta ham ut. Hæ? Hvorfor alle dager traffet jeg deg? Ja. Den her er vi, ja. Holda. Det er, vet du, sweet. Det har vært på noen skrån heller, så det går helt fint. Altså, jeg blir helt satt ut da, når det ender for å snøpe skyten av. Ok, vi har flere her. Nydelig, jeg trenger balanseren. Nei, ikke trap da! Ok, greit, vi tar trappen likevel. Oh my god! Men, altså, hvis du prøver en ting. Ok. Han har sniper, ser jeg så. Åh, du fatt. Nydelig. Der vet du, nå snakker vi, det der er god kok. Den bounceren, ok, det fungerte akkurat på en måte. Jeg skulle ønske å komme litt lenger, så jeg kunne fått litt overtaket på en måte. Det var jo en veldig, veldig fin keynote det jeg skal ha. Men jeg synes det fungerte kjempebra. Litt ganske godt. Kanskje skulle jeg bygget litt ned på slutten der, egentlig, den siste mannen der. Ja, men det gikk egentlig ganske sånn som det gikk. Det var litt for mange der. Boom. Jeg digger den her, altså. Jeg elsker den. Den her er superartig å bruke. Jeg får dem litt av den overtaket der, da. Det er jo ganske fint for dem, egentlig. Heal opp, eller jeg får jo litt mer skjold nå. Det går bra. 86. Gitt, det er ikke, da. Altså, det er jo viktig at de der står spritt, da, det liker jeg veldig. Jeg synes det er veldig viktig at de der står spritt. Akkurat ikke. Jævlig, ass. Ei, woo! Jeg trenger ikke nivå veldig, egentlig, men nå må jeg bare få meg litt lenger ned. Sånn som jeg kan gjøre sånn der. Du ble lurt, kompis! Du ble lurt, Bushan! Den er på toppen der, da. Nei, også for dem highground! Også for dem bare! Seriøst highground! Også for dem highgrounden! Nei! De fikk highground! Kødde du! Også fikk dem highground! Nei! Åh, det er så kritisk! Åh, æsj, ass! Nei! Ok, jeg vet ikke hva jeg skal ta, sånn helt seriøst. Altså, jeg burde sånn helt seriøst vise på hva jeg skal gjøre her nå, men det er sømme folk der også, jeg er jo sandwich deluxe, altså, jeg er jo club sandwich nå, liksom. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å gå heller rundt dem og prøve på en måte å snike meg opp bak dem. Jeg vet ikke om jeg skal ta og prøve å rushe her heller, så jeg aner faktisk ikke hva jeg skal ta og gjøre her.
Det er så utrolig vanskelig ved et kampfotspill. Ok, dem rusher, ja. Ok, nydelig. Ja, men greit, nydelig. Åh, så deilig. Da gir dem seg fra oss Hive-Gan, og så får jeg den likevel. Eller så får ikke jeg Hive-Gan, og da må jeg få liksom muligheten til å prøve å ta den ut. Åh, ok. Sweet. Så jeg er to stykker, vet du, selvfølgelig der. Asj. Crazy. Den bygger seg seriøst, den basen der også. Ok, Jimmy, jeg har nok materiale til å prøve på det her allerede, men we give it a shot, boy. We give it a shot. Åh, det er ikke meg, Rani. Stoppet sånn, eller? Jeg tror liksom ikke det stoppet lenger. Ja, ja. Sweet. Har du mats, eller? Har du mats? Ja, vi hadde ikke akkurat mats, akkurat det, men... Ja, ja. Chugger bare den her. Jeg tror at zonen kom liksom nærmere nå, men det gjorde den ikke, tydeligvis. Så da hadde jeg faktisk tida til å ta med meg den her. Den som er borte her, hadde ikke jeg da? Jo, ok, nydelig. Jeg merker at jeg beveger meg litt for raskt enn det jeg egentlig burde. Jo. Sweet, da er tre stykker igjen, så vi ser at det er meg mot to andre. 24 rockets, ja. Fungerer det der, ja. Bruker du å ha rekta så stil her, eller? En thermoscope, ja. Nei! Åh! Ok, med LMG også, ja. Den er litt vanskelig, ja. Har begge det, eller? Altså, du må gjøre det til reload, du, kompis. Der snakker vi. Det er en liten groove jam for den her da. 16 kills, solo versus duo med nye fete omenskene. Ah, det er fett altså. Det er kult. Men jeg vil si tusen hjertelig for at du står opp videoen her. Hvis du likte den, så gjerne slenge den en stor tommel opp. Gjerne legge den en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Og så snakkes vi. Ha det bra.